Okay, I was hoping you would hold it in English, but I'll keep it in English. Jeg jobber med et prosjekt akkurat nå som heter Custom Function. Og når man jobber med et tema, for eksempel her et tema, hvis jeg vil inn og legge inn for eksempel den funksjonen på bunnen her, som en liten pil, så har jeg lagt den da inn i funksjonsfilen function.php. Så når jeg går inn i mappen her, det Genesis-tema, child theme, så det en fil som heter functions. Der ligger da widgets, der ligger mye i funksjonene, sånn som man ser for et tema. Men det som altså det der funksjonfilen gjelder kun til akkurat det temaet. Hvis jeg har lyst til å ha de funksjonene til andre temaer, så må jeg eventuelt ta en del av koden og så legge den inn i funksjonsfilen til det andre temaet. Men jeg har gjort noe annet i stedet for. Jeg har laget en custom function. Det vil si at jeg har laget en type plugin hvor jeg har lagt funksjonene inn i den plugin, hvor jeg kan gå til de forskjellige temaene, som jeg skal velge, eller jeg kan gå til en site, aktivere XMS tema, aktivere den plugin som har de funksjonene. Jeg skal vise det mer, det kan høres på Windows akkurat nå, men jeg skal vise det mer akkurat hva jeg nevner der. Så det jeg bygger på det blogginnlegget her. Så det snakk om da å ta ut funksjonene ut fra temakoden inn i en plugin. So now separate your WordPress code between the presentation and functionality layers. Man har presentasjon hvordan man ser ut i et tema, og man har plugins som har en ekstra funksjon. Så det vil si at sånn den pilen jeg viste frem her i sted, den her kan jeg lagt inn i en separate plugin for den funksjonen, og da kan jeg bruke den til andre temaer også. Så det jeg har jobbet med da, backend i WordPress. Jeg har lekt meg å finne et WordPress-kode på nett som jeg har lagt inn i en plugin. Sånn som jeg har endret den her oppe, som du ser her oppe. Jeg kan gå til dashboard her, hvor jeg har laget et eget welcome screen her. Så det er en plugin som jeg kan bruke i virksomhets tema. Jeg kan bruke på klient-nettsider også, de temaene de velger å bruke. Kan jeg da legge inn en plugin, custom function plugin, hvor jeg har gjort mine endringer, hvor jeg må aktivere en plugin, og da de endringene på plass. Her har jeg gjort, som vi ser, lagt det i toppen. Jeg har også satt opp Getting Started Series. Perfekt for noen som ikke kan WordPress, og har da en playlist av videoer. Dette som du ser, duplicator. Jeg har ikke laget videoen ennå, jeg har andre videoer. Men dette bare sånn temperært placeholder-video akkurat nå. Hvor det veldig enkelt for en klient å gå inn og se litt om hvordan man gjør endringer i WordPress. Nedenfor de vanlige seksjonene her. Så det vil si custom function plugin som kan legge til de funksjonene jeg skal ha, gå på nett og finne, og etter hvert også lage egne. Så jeg kan ta og logge ut her. Jeg har også da laget en type login screen. Dette her en egen plugin også. Man kan gå og installere plugin som endrer på login-området. Man kan gjøre noe som, man kan ta flere plugins, separate plugins, og legge det til. Men jeg har en sted for da lagt de inn i en plugin i flere funksjoner. Så her har jeg også lagt til at username og e-mail. Da kan jeg eventuelt ta e-postmelding selv det. Jeg har også gjort til at folk kan skrive login her. Og den går direkte til VP-loggen. Så det sånne ting man kan bare legge til, som jeg har gjort det her.
Andre ting jeg har gjort med custom function plugin at jeg fant en kode på nett i forhold til å gjøre om post-screen her. Her har jeg nå lagt til at man kan ha thumbnails, title, word count, så ser jeg de som veldig store og lange. Det er også da lagt til den egne funksjonspluginen da. Andre ting under your profile så har jeg da lagt til jeg har tatt bort noen av de som ikke har bruk for helt tatt, sånn som Yahoo-greier og andre ting. Lagt til Twitter, Google+, Skype, LinkedIn og Facebook her. Og jeg fant også kode på nett. Det kalles snippets. Man kan sette snippets. Man kan skrive WordPress snippets. Da finner man små koder som man kan legge til å bruke. Så jeg tenkte etter hvert så kommer jeg til å lage en videoleksjon om dette her og legge på nettsiden. Jeg skal vise den også etterpå. Nå har jeg også gjort at folk kan legge til sin egen custom avatar, laste den opp gjennom mediebiblioteket, finne frem den linken, putte den rett inn der, trykk på update profile, og så har de det som egen avatar. En sted for å bruke en avatar som ser opp i høyre hjørne der oppe. Som sagt så kommer jeg til å lage en leksjon ut av dette etter hvert, hvor jeg nevner hva jeg har gjort for å få til dette her. Jeg har også ønsket på dette her. Bunnen, footer. I stedet for å si at det står Paal Joachim, fordi Matt er da han som ledet WordPress. Han er fra Texas Media. Og da har jeg slitt Howdy. Det er jo annet til welcome i stedet for. Og dette er kun, jeg er med en designer. Kode er ikke mitt sterke område. Det vil si, jeg har gått på nett og funnet en haug med koder som jeg kan bruke her. Du ser som det AWP står for Advanced WordPress Page, som er en Facebook-gruppe. Jeg kan dele det på Meetup-forumet senere, som er en veldig bra gruppe i forhold til det. Det har jeg også i dashbordet mitt på Home her. WordPress er da han som har laget basis-plugin for dette her, som jeg har utvidet. Inspired by Advanced WordPress-gruppen, hvor jeg fant ut om den. Easy Web Design Tutorials, som jeg skal åpne nå. En ting av de tingene jeg gjør er å lage videoleksjoner, og jeg finner masse. Så inne på denne nettsiden her har jeg da forskjellige videoleksjoner. Noen av tingene jeg gjør er at jeg jobber som instruktør, jeg jobber også på videoskole. Jeg jobbet i Nordhoff, media-videoene, som lærer. Så her er det sånn plugins jeg use, er da en side med forskjellige plugins som jeg synes er nyttige å bruke. Duplicator er en type backup. MAMP er noe jeg bruker akkurat nå her lokalt på min egen maskin, som jeg viser de andre på. Så her blir det lagt ut. Jeg kan også nevne også på Meetup-forumet om en videoleksjon for det som er interessert i å finne ut mer. Så jeg tror det cirka var det. Så jeg har kalt den AWP, Advanced WordPress, som er den gruppen på Facebook. Den er strukturert på måten her, som dere ser. Assets, har vi CSS, fonts, images, også JavaScript, og her er da selve funksjonsfilen. Includes, det er andre filer. Library er at jeg har lagt til sånn som shortcode. Jeg eksperimenterer post, så har jeg noen ting inn da jeg hadde postområdet. Øverst og admin customizations, appearance. Jeg har forskjellige sånn PHP-filer hvor jeg legger inn WordPress-snippetsene og bruker det. Jeg kommer til å finne mer og mer. Nå jobber jeg akkurat med å lage en options setting screen i WordPress. Ok, jeg stopper der. Noen spørsmål i farten, kommentarer, interaksjon på en eller annen måte med det jeg sitter her ute. Så du, her legger du koden inn på de forskjellige stedene, det har ikke vært like greit og det er bare en hver nye sak, hver sin nye fri, mer oversiktlig, mindre tegnende.
sånn som her da, nå har jeg admin customizations der hvor jeg lagt inn alt mulig som har med login-skjermen å gjøre for eksempel. Favicon som ser oppe, adds til admin CSS, hvor jeg har en del stilverk og sånne ting. Hvor jeg har en del ting nedover her. Jeg synes det er greit å ha det logisk. Admin customization ser det som har med baksen å gjøre. Jeg har prøvd ut de logiske PHP-filer i forhold til det. Så som sagt så kommer jeg til å dele ting etter hvert. Dette er ting jeg har funnet på nett, siden jeg er ikke mye av koder ennå, men jeg driver og lærer gjennom å se på det seriøst. Så det var ikke det. Du sa jeg legger meg snippet inn i hver sin PHP-fil. Ja, jeg tenker på det at du kan bare måke på med filer og... Du kan si... Så her da, det er ja, men jeg forstår også det blir skrivere, men... Det som er at de kodene er ikke akkurat lange. Sånn som replace WordPress Howdy. Hvor er det der oppe? Så jeg har lagt med hvor jeg fant snippeten fra. Dette er koden som trengs for å erstatte Howdy med velkommen welcome. Jeg kan putte hvilket som helst annet ord jeg vil her. Ganske enkelt å gå inn og justere det. Change further text, den så vi litt tilbake der. WordPress tutorials, den her kan jeg bare endre på, sånn som jeg vil, og erstatte den stedet for. Det er sånne små snippets, kaller jeg, små koder som ligger nedover her. Noen er lenger enn andre bare. Sånn som her er opacity på WordPress admin bar. Jeg har gjort det sånn at, nå ser jeg noen bilder her. Jeg har gjort det at den er, som du ser, det bare må se gjennom, opacity. Tar man musen opp, så blir den helt stort. Dette er for at vi kunne se bak, egentlig, for å se hvordan er selve siden. Så det er alt som det var borte. Så den er litt øvrig igjen da. Men generelt så er det veldig mange små snipper. Sånn som her legger jeg til noen av boksene i dashboard-området. Remove, tar jeg bort, og så legger jeg til sånn function my welcome panel, det panelområdet. Der lærer jeg til noen bilder. Så det er en del koder nedover her da. Som jeg har funnet på nett, og lagt det inn, og gjort en egen ting på det. Det tar tid også. Ja? Kan du si noe om hvorfor du har gjort det på den måten i stedet for å bruke must-use-plugins? Jeg vil gjerne ha... Det er en del ting her. Ja, du kan ha plugin for å logge inn. Du kan ha plugin for å endre dashboard i området. Du kan ha plugin for å lage en avatar. Det er 3 plugins der. Ja, men det kan du også. Du kan legge så mange plugins til must-use-plugins. Must-use-plugins? Must-use. Det er en måte jeg kommer til å gjøre det etter hvert også, man måtte gjøre det på en måte her, men jeg tar plugins til nesten, jeg prøver å minimalisere så mye som mulig, i forhold til at det er bare litt kode som trengs. En sted for å installere en hel plugin, så har jeg valgt å gjøre sånn. Det måtte gjøre masse ut plugins av det, men jeg har valgt å gjøre det på en måte for å minimalisere hvor mange plugins jeg har da. Så, men hva tenker du i forhold til det jeg gjør i forhold til masse ut plugins? Nei, jeg kan ikke helt se fordelen med å gjøre det om i forhold til at du skal lage små plugins. Men det kan man også ta. Jeg lurer på om du hadde gjort noen gode tanker om det? Nei, ikke noe særlig. Jeg synes det var en veldig logisk måte å sette opp på ut fra som jeg så det i begynnelsen. Og jeg kom sikkert til å få noen kommentarer fra noen av gutta som noen av folkene fra Oslo WordPress Facebook-gruppen. Og da kan jeg også undersøke det. Custom function versus must-use plugins. Da kan jeg søke på det på Google for eksempel, si hva er det folk sier for noe fordel og ulemper med akkurat det. Fordi jeg har ikke tenkt på akkurat det da. Nei. Så da kan jeg si at det er en del av de funksjonene jeg legger, er det nødvendig. Skal jeg heller bruke must-use plugins? Det kan jeg ta undersøke senere, så skal vi se hva jeg finner ut. Men dette er en morsom måte å gjøre på. Dette er også en interessant måte å lære om litt koding også. Hva er det som gjør til at de forskjellige tingene, hva er det som gjør til at det endrer de forskjellige områdene? Hvilken kode er det som skal til? Det er en fin måte å lære koding på, man går på nett og så finner ut hvordan det fungerer. Sånn i hvert fall for meg da. Men om det er bedre enn must-use, det er bedre. Andre kommentarer?
Hva synes dere ser interessant ut? Det I hvert fall en sann måte å lære litt om koding da. Som jeg sier, jeg mer designer og lærer litt om koding og sånn, så ja, det bare en lille greie der som gjør til at det endrer seg. Det var kult. Det en interessant måte. Ja. Jeg litt redd for å ta ting bare litt og litt fra internett og bruke forskjellige koder og sette dem på webben min, fordi kanskje det ikke funker med oppdateringer og slike ting. Så hvordan kan du være trygg at de kodene trygge? Som det det eneste? Jeg ikke det. Jeg ikke det. Det som at jeg går til nettsider, og hvis det ser skikkelig ut, nettsiden og ser ut som en veldig profesjonell developer, så vil jeg ta og bruke det. Hvis det som nettsiden sånn, ja, dette ser ut som kanskje kode ikke helt så bra. Ellers så finner jeg mye av det samme også på andre nettsider som har noe nesten samme koden. Fordi det flere som synes det interessant kode å dele med hverandre. Og det vil si at da ser jeg på kommentarene under også, for å se hva folk har sagt. Fordi noen kan si at det bedre å gjøre på den måten der, og gå igjen og bruke den koden i stedet for eksempel. Det sjansen samme når man driver, så trenger man ikke gjøre review og se hva slags kommentarer som folk kommer med. Akkurat nå så det jo lokalt på min egen maskin. Så jeg driver og leker med det, jeg forsker på det, bruker mye tid på det. Jeg kommer til å dele det med andre senere, og så får jeg tilbakemelding på det, og så kan vi ta tid. Og så kan vi høre på de sier. Så det jeg tenker på. Jeg ser veldig fordelen, altså kanskje, hvis jeg skulle gjøre noe, jeg skjønner ikke kodingen i det hele tatt, og så kan jeg ikke tenke inn og åpne en del for det endre på styrken WordPress. Så det mulig at hvis jeg skulle lære mer om koding og ha en praktisk måte å gå frem på, uten å sette meg i lesene på det, så vil det være for at det noen som har gjort det selv. Så det en god måte å lære koding med. For som du sier, det en enkel måte å gjøre det på. Fordi man går på nett og så finner man folk som deler sånn som noe hva han driver for. Så prøver man det selv og ser at det fungerer faktisk. Det ikke noe bare de sier det fungerer, men så finner man en måte å teste ut på. Og da blir man liksom, dette kult. Fordi man begynner med koding, og så begynner å endre på ting her og der. Og så ser man at ting fungerer. Så, ja. Det en fin måte å nærme seg koding. Ja. Andre kommentarer? Som sagt, jeg kommer til å legge ut noe etter hvert. Ok, jeg tror det var det.